Vi markerer verdensdagen for psykisk helse hvert år, som er 10. oktober. Dette er for å bidra til mer åpenhet om psykiske utfordringer og øke kunnskap om hva som styrker den psykiske helsen. Årets tema er spør mer, vis interesse og vær nysgjerrig. Alle har behov for å bli sett og ha en følelse av å høre til. Jeg er så glad for at dette er årets tema, for jeg tenker at vi trenger det. Nå er denne rare tida som vi er i med korona, og vi skal holde avstand til hverandre, og vi er mer isolerte hjemme. Og vi ser ikke hverandre ordentlig engang, på grunn av at vi går med munnbind. Og det som jeg synes er litt kult, er at på Steinerskolen har jeg vært her 2 år. Og det er det at jeg synes dere er gode på dette, både lærere og elever. Dere viser interesse for hverandre, dere spør og er nysgjerrige på hverandre, og dere har en åpenhet og en raushet som jeg tenker er kjempeviktig, og viktig for den psykiske helsa deres. Og så vet jeg også at ungdom synes dette er vanskelig, fordi at hvordan skal jeg gjøre dette, hvordan skal jeg vise interesse, hvordan skal jeg spørre? Og mange elever som kommer til meg sier, åh, jeg er så dårlig på det med småltalk, hva skal jeg si for noe? Hva skal man si? Hvordan skal man vise interesse? Ja, hvordan skal man vise interesse? Jeg tenker jo det der med å bare begynne å si hei, og smile til hverandre i gangene, og være litt nysgjerrig på hverandre. Det går an å spørre om vanskelige ting, ja. Og en del har en sånn oppfatning om at det, da kan det bli verre. Hvis jeg spør om noe vanskelig, eller litt skummelt, eller alvorlig, så blir det faktisk verre. Og sånn er det ikke. Det stemmer ikke. Og det å spørre, det krever jo mot, selvfølgelig, men det kreves jo også litt ansvar. For man, kanskje man får den med at, nei, jeg har det ikke noe bra. Kanskje er det noe som sliter med selvmordstanker, eller alvorlige psykiske lidelser. Og da er det viktig at man ikke sitter med det alene, og at voksne blir involvert. Enten en voksen du stoler på skolen, kontaktlærer, eller en mamma, eller oss i ressursteamet på skolen. Og så har organisasjonen Verdensdagen og Voksne for barn laget et eget undervisningsopplegg som man kan bruke inn i klasser, og som jeg vil oppfordre alle til å bruke. Da kan man reflektere, da kan man øve der på hvordan skal jeg spørre mer, hvordan skal jeg være nysgjerrig, hvordan skal jeg være en god venn. Og jeg tenker at det vil være nyttig for dere. Jeg håper alle vil gjøre det. Lykke til!